Majonæstuber skal være tom når den sorteres. Det er ikke dine. I stedet for å skvise sånn, så må du brette sammen. Da får du presset enda mer. Sånn! Da kan du bare brette den litt inn for hver gang du bruker den. Da tar vi tuben i metall og korka i plastanfall. Verre er det ikke.